Kristus er oppstanden. Ja, han er sannelig oppstanden. Vel møtt til påskedagsgudstjeneste med Jan og Nordstrand menigheter. Dette heilage evangeliet står skrevet hos Matteus. Da sabbaten var til ende, og det tok det å lysne første dagen i veka, kom Maria Magdalena og den andre Maria for å se til grava. Da kom det brått et kraftig jordskjelv, for en Herrens engel steg ned fra himmelen, gikk fram til grava, rullet steinen ifra og sette seg på han. Han var som et lyn å se til. Klea var hvite som snø. Vaktmennene skalv av redsle for han og ble liggende som døde. Men engelen sa til kvinnene, «Vær ikke redde. Jeg vet hvem de leter etter. Jesus, den krossfeste. Han er ikke her. Han har stått opp. Som han sa, kom og se staden der han lå. Skund dere av sted og si til læresøynene hans, han har stått opp fra de døde, og nå går han før dere til Galilea. Der skal de få se han. Nå har jeg sagt det til dere. De skunda seg bort fra grava, redde, men jublande glade. Og de sprang av sted for å fortelle det til læresveinene. Og så, Jesus kom imot deg og sa, «Vær helsa!» Da gikk de fram, tok om føttene hans og tilba han. Og Jesus sa til deg, «Vær ikke redde. Gå og si til brødrene mine at de skal fara til Galilea. Der skal de få se meg.» Slik lyder det heilage evangeliet. Det finnes mange viktige dager. Dagen du ble født er viktig. Noen vil si at 23. juni 1998 var en viktig dag. Norge vant over Brasil i en VM-kamp. 17. mai er en viktig dag for Norge, og for ikke snakke om 8. mai 1945. Og viktige dager, de pleier vi å markere. Og nå er det påskedag. Det kan nesten ikke overdrives hvor viktig denne dagen er. Påskedag. Dagen da Jesus stod opp fra de døde. Uten en oppstanden Kristus, ingen kristen tro eller kristen kirke. Men det er jo ikke bare en viktig dag for kirken. Det er liksom ikke sånn at, ja, at bare Jesus gjorde noe bra for kirken. Påskedag er dagen Gud vant over døden for alle, for hele skaperverket. Påskedag er dagen Gud grep inn. Det er ikke småtteri, altså. Og her blir bibeltekstene viktige vitnesbyrd for meg. Og vi har mange forskjellige bøker i Bibelen. Noen er metaforer, noen er mer poesi. Ja, noen er så utrolig gamle at vi aldri helt kan vite om det som har skjedd stemmer eller ikke. Men evangeliene, det er noe mer enn metaforer og poesi. Det er vitnesbyrd om hva som faktisk skjedde med virkelige mennesker for rundt 2000 år siden. Ja, det er lenge siden. Men vi har tusenvis av tekster som er skrevet ned for å bevitne fortellingen om når Guds sønn kom til oss og vant over døden og gav oss liv. Og særlig påskefortellingene, de fascinerer meg stadig. En kollega av meg sa at det er ikke rart det her med Peters sitt svik og fornektelse, at ikke den ble redigert bort. At den er tatt med i alle evangeliene og blitt fortalt gang på gang. Det gir fortellingen en troverdighet.
Og det er en troverdighet også i påskedag-fortellingen. Det er en dag for glede, ikke sant? En dag for lettelse og fryd, for livet har jo seiret. Men hvordan hadde du reagert hvis du var den første som kom til Jesu grav? Hvordan hadde du reagert hvis den som du elsket var død, og du kom for å stelle like? Ingen forventer en oppstandelse. Heller ikke de som fulgte Jesus nær. Og vi hørte det lest fra dagens tekst. Da skyndte de seg bort fra graven, redde, men jublende glade, og de løp for å fortelle det til disiplene. De var redde. Og la oss vente litt med jubelen. For denne teksten fra Matteus, den bygger på Markus evangeliet. Og Markus evangeliet er det eldste evangeliet vi har. Det er skrevet ca. 40 år etter Jesu død og oppstandelse. Og hvis vi leser den originale slutten på Markus, så gir det troverdighet. For her står det følgende. Da gikk de ut og flyktet bort fra graven, skjelvende og ut av seg. De sa ikke et ord til noen, for de var redde. Sånn sluttet Markus evangeliet opprinnelig. Men hvorfor var de så redde? Fordi det slår inn med full tyngde at Gud er på ferde. Gud har grepet inn, virkelig inn i vår hverdag. Jesu ord om oppstandelse var ikke bare fine håpstanker. Det ble en realitet. Gud er ikke bare langt unna. Gud er her. Det feirer vi i påsken. Det er ikke så rart at de første som erfarte dette, de trengte litt tid på å summe seg. Men sakte og sikkert gikk det opp for dem. Redselen gikk over til jubel. Gud er virkelig her. Livet har vunnet. Og også vi kan juble. Gud er virkelig her. Livet har vunnet. Og ordene til engelen kan vi også ta til oss. Frykt ikke. Jeg vet at dere leter etter Jesus, den korsfestede. Han er ikke her. Han er stått opp, slik som han sa. Thank you.
La oss be for kirken og verden. Gud, du den oppstandne, hjelp oss å se og sette pris på de enkle ting. Kjærligheten, latteren, brødet, vinen og drømmene. Gi oss et livskraftig og spirende håp. Gjør oss til folk som bærer halleluja som vår sang, kjærligheten som vårt navn, og frihet og fred som vårt kall. Vi ber for alle som rammet av koronakrisen i vår bydel og by, og i resten av verden. Vi ber for alle som lider nå, for alle som urolige, ensomme og redde. Vi ber for alle syke og eldre. Velsign alle helsearbeidere. Gud, vi ber. Vi ber for alle med viktig lederansvar og alle andre med samfunnskritiske oppgaver, og for alle barn og unge, og for de som arbeider i barnehager og skoler. Vi ber for alle som har mistet sine trygge steder i hverdagen, for alle som permitterte, og alle som opplever utrygghet for sine arbeidsplasser. Vær nær alle som rammes av kriser og konflikter, som ikke når avisenes forsider. Hjelp oss til å stå sammen i denne tiden. Gi oss ro, utholdenhet og solidaritet med hverandre. Gud, vi ber. Takk for påskemorgen. Takk for håpets dag, hvor lyset bryter mørket, livet vinner over døden, og kjærligheten sterkere enn hatet. Gud, vi ber. La oss be Herrens bønn. Vår far i himmelen, la navnet ditt helliges, la riket ditt komme, la viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen.